Tusen takk for et veldig flott foredrag. Du har snakket om organisering og aktivitetstilbud og kompetansehevende tiltak. Og vi har igjen fått et veldig godt eksempel på noen som lykkes med å skape endringer. Demens er jo også så viktig, og jeg tenkte kanskje jeg bare ville si det. Det er jo lett å se på liksom de demente som de demente. Men det er jo sånn at veldig mange av oss kommer til å oppleve dette. Så vi må på en måte kjenne litt på det og ta det inn over oss. Det er jo, så det er jo naturligvis for alle menneskene som allerede er demente, men det er jo også med tanke på alle oss som kommer til å bli demente, som vi må virkelig jobbe med disse tingene. Så jeg tror det er veldig viktig å ta det inn over oss, at dette er en veldig stor og viktig, et veldig stort og viktig felt for oss. Jeg håper det står i meldingen. Vi er opptatt av ulike deler av livet, naturligvis. Og nå skal vi til de unge. Vi skal få høre fra leder av barne- og familieenheten i Asker kommune, Kaja Kjerulf. Hun, jeg kan si det med en viss stolthet, at hun har vært avdelingsdirektør hos oss tidligere i helsedirektoratet, og har også jobbet med et bistandsprosjekt i Malawi i Afrika. Nå skal hun snakke om hvordan trygge familier gir tryggere barn med et hensiktsmessig nettverk av hjelpere rundt seg. Så vær så god, Kaja Kjerulf. Hei alle sammen. Tusen hjertelig takk for at dere har gitt meg denne anledningen til å fortelle historien om hva vi har gjort i Asker kommune for å kunne hjelpe barn og unge på en enda bedre måte enn det vi gjorde tidligere. Det der var en gammel presentasjon som jeg har sendt inn for lenge siden. Så jeg vet ikke hva teknikerne tenker nå. For den er ikke den nyeste som jeg sendte Erlend, så jeg kan godt kjøre på og si det jeg skal si. Men jeg skal vente litt. Det er klart nå. Skal vi forsøke igjen? Ja, da er vi her. Flott. Det jeg skal si og fortelle om er beveggrunnen for hvorfor vi etablerte en egen barne- og familieenhet i Asker kommune. Hvorfor i all verdens navn puttet vi helsesøstre, jordmødre, familieveiledere, psykologer, fysioterapeuter, ergoterapeuter, utekontakter, alle hjelpetjenester for barn og unge inn i en stor enhet. Vi slo sammen tjenestene. Vi håpet på en synergieffekt. Det er ikke opplagt, og vi har flere historier som viser det motsatte. Men hva var problemet? Hvorfor gikk vi til dette skrittet? Problemet for Asker kommune og alle andre kommuner var disse landsomfattende rapportene som kom på at brukerne våre var fornøyd med hver enkelt tjeneste, men slettes ikke fornøyd når de trengte tjenester fra flere ulike fagfolk. De var misfornøyd i forhold til ansvarsavklaringer, informasjonsutveksling med videre. Videre var det rapporter fra tjenesten selv, fagfolka. De opplevde at samordningen var for dårlig, det var for få forpliktende møtepunkter, og det var en ansvarsforskyvning. Og så kom tilsynsrapporten fra Helsetilsynet som viste en stor bekymring mot at barn og unge som hadde behov for flere tjenester, som hadde sammensatte komplekse utfordringsbilder, de fikk ikke de tjenestene de skulle ha. Så hvordan i all verden skulle vi som kommune få dette til i lys av den store sektoriseringsutfordringen som er alle de føringene som kommer på barn- og ungefeltet, både fra helse, opplæring, familiedirektorat, og de på en måte veldig ofte er mye av det de sier sammenfallende, men ikke alltid. Og dette her er jo en kjent presentasjon som Arne Holte har hatt, som sier hvordan vi på en måte jobber i dette barne- og ungefeltet, og hvilke utfordringer vi har i forhold til lovverk, veiledere, retningslinjer, føringer, rapporteringer med videre. Men dette her ønsket vi Asker å gjøre noe med.
Men vi hadde vår egen lille utfordring. Vi hadde 177 ansatte som jobbet i dette feltet. Vi hadde 18 forskjellige tjenester, 7 ulike virksomheter i 3 sektorer, med 7 ulike elektroniske fagsystemer. Og dette her skulle vi få til å samorganisere. Heldigvis så var myndighetene med oss. Det kom nasjonale føringer som bare bygget og understøttet behovet for en mer forpliktende samhandling og et bedre, kvalitetsmessig mer tverrfaglig samarbeid. Og vi la til grunn prinsippene fra Folkehelseinstituttet når det gjelder hvordan få en psykisk friskere befolkning, nettopp fordi at psykisk helse en av de store folkehelseutfordringene, og det i forhold til de utfordringene der problemene mest sammensatt, og vi har mest å hente på forbedring når det gjelder barn og unge. Så på bakgrunn av det så fattet kommunestyret et vedtak i Asker om at de ikke bare hadde en forventning om, men at vi også, tjenestene, skulle inngå i et forpliktende samarbeid på en helt annen måte enn det vi hadde gjort frem til da. Så det vi, første grepet vi gjorde, nettopp for å komme mye nærmere barne- og ungearenaen enn det tjenestene hadde vært tidligere, var at vi gjorde en strategisk satsning, la alle hjelpetjenestene over i sektor oppvekst sammen med barnehage og skole. Det var utrolig lurt, for da kom plutselig jeg og barnevernssjefen på ledemøter med alle rektorene og barnehagestyrerne, og da kunne vi begynne å snakke, da kan vi begynne å planlegge, da kunne vi begynne å planlegge virkelig implementering av universelt forebyggende tiltak i barnehage og skole. Og så visste vi også noe om hva det som fremmer samarbeidet. Hva det vi må gjøre? Vi kan ikke bare snakke om det. Alle jo enige om det, men hvordan faktisk gjøre det? Vi må samorganisere, vi må lage noen gode systemer. Det må være en sterk ledelse, og man må bli enig om en felles fagmetodikk. Så ikke for å forstyrre dere med dette kartet, det bare for å vise dere at vi gjorde det faktisk. Vi samlet alle tjenestene. Vi har en felles virksomhetsplan, en felles tverrfaglig ledergruppe, et felles budsjett. Det det keyword for å få til ting. Og vi har en felles arena for fagutvikling og nettverksbygging. Men tverrfaglighet, det handler ikke bare om å få strukturene og rutinene på plass. Det handler om det aller, aller viktigste arbeidet, hvordan bygge den kulturen som skal til for at vi får det til på tvers av fagområder. Hvordan få fagfolk til å heve seg det hakket opp og tenke hva kan jeg bidra med utover det jeg faktisk skal bidra med. Dette et godt stykke arbeid, og det tar mange år. Jeg husker første samling jeg var på med alle sammen, så reiste fagansvarlig jordmor for jordmortjenesten seg opp og sa høyt og tydelig, jeg fatter ikke og begriper hvorfor jeg i denne organisasjonen i det hele tatt. Jeg tenkte at det var jogge meg tøft gjort. Da har vi i hvert fall klart å skaffe en viss trygghet i denne organisasjonen. 4 år etterpå så var hun inne på Rikshospitalet og snakket om hva vi har gjort i forhold til et prosjekt som heter Jordmor hjem i Asker. Og da åpnet hun med å si at hadde det ikke vært for organiseringen til barne- og familienheten. Og da tenkte jeg, yes, yes. Men det tar tid. Det tar tid, dere. Så vi organiserte oss, og vi hadde disse 3 veldig viktige prinsippene til grunn for organiseringen. Vi ville ha på en måte brukermedvirkningen og ikke minst brukeransvaret mye mer i fokus og tygge litt på hva vi faktisk mener i barnefamilienheten når vi snakker om brukermedvirkning. Vi ville sikre et likeverdig tilbud, spesielt i forhold til de tjenestene som ikke er rettighetsfestet, så var det en stor fare for at kanskje de som ropte høyest fikk mer enn de som ikke ropte som høyest, men kanskje trengte mest. Dette ville vi gjøre noe med, og vi ville sikre kvaliteten i det tverrfaglige arbeidet. Så, den strukturelle endringen var at vi etablerte en organisasjon, og vi etablerte et forpliktende tverrfaglig samarbeidssystem som skulle være ute på den arenan hvor barn og unge er. Når vi voksne har utfordringer, så blir vi kanskje sykemeldt. Vi får en timeout. Barn og unge gjør ikke det. De i barnehagen, de på skolen. Og endog så tenker vi at dette en veldig viktig måte å få de til å takle livet sitt på, at de i barnehagen.
og at de på skolen. Så vi etablerte denne møtearenaen fast ute i hver eneste barnehage, der både PP-tjeneste, barnevern og helse sammen med enten barnehageleder eller skolestyrer har møteplikt. Det foreldrenes møte, det de som kommer inn og melder sin bekymring, og de får saken sin drøftet. Men vi ikke på en måte ferdig med det. Vi skal ikke bare drøfte saken, vi skal også bli enige om hvilke tiltak som skal følges opp, der alle blir forpliktet. Så kjørte vi psykologene som vi har i kommunehelsetjenesten, kjørte vi ut i de tverrfaglige samarbeidsmøtene i barnehagen, nettopp for å få den kompetansen ut i barnehagen, og også styrke barnehagekompetansen, slik at de på en bedre måte kan tilrettelegge for at barnet skulle oppleve mestring og glede i hverdagen. Nivå 2 var at vi etablerte et mottak og et inntaksteam i barne- og familieenheten, når det var behov for flere tjenester enn det arenaen der ute hvor barn og ungdommen kunne tilby. Så vi tenkte, ikke sant, vi ville ha slutt på denne fra tjeneste til tjeneste, fra dør til dør. Vi vil at fagfolk skal ta et felles ansvar med familien i sentrum for de tiltakene og oppgavene som skal løses. Så dette handler også i veldig stor grad om en holdningsendring i blant fagfolk i forhold til at vi har et ansvar for våre felles barn og unge i kommunen. Men rådmannen, han ville ikke bare ha disse tverrfaglige systemene ute i barnehage og skole, han ville også ha en dør inn, sånn at lille Per med sin far kunne komme vandrende inn i Asker sentrum og få hjelp med sine utfordringer der og da. Så vi etablerte et mottak, åpent hver dag, tverrfaglig kompetanse. I forbindelse med etableringen så hadde jeg et brukerrådsmøte, og så var det en som spurte meg, ja Kaja, så har du etablert denne ene døren inn, men hvordan forhindrer du at det ikke 17 dører innenfor der igjen? Og det gjør jeg selvfølgelig ikke, for det sånn vi lever i et høyspesialisert samfunn. Det ikke sånn, men vi alle sammen, ansatte i barne- og familienheten, må ta et ansvar for å hjelpe de som trenger det og har behov og ønsker det til den rette døren. Så for å komme raskere til kunne hjelpe barn og spesielt unge som sliter med psykiske helseutfordringer, etablerte vi et inntaksteam som tverrfaglig sammensatt, men med ledere til stede for å sikre prioriteringene og at ting skjer, og der vi har BUP inn som fast deltaker hver 14. dag. Og det utrolig fruktbart. Vi ser at ungdom og barn får mye raskere hjelp hos BUP, og det vi på en måte erfaringene viser så langt at vi i veldig mange saker nå jobber to og to. Og leder på BUP i Asker og jeg, vi vel ikke veldig overrasket om kanskje BUP om noen år vil bli en del av helsetjenesten i kommunene. Hvem vet? Ja, så dette her med brukermedvirkning, det å få familien i sentrum og tenke på oss selv som, ja, det ikke vi som sitter med spisskompetansen, det familien, men vi på en måte backstage-arbeiderne i familiens liv. Vi skulle ha med barnehage og skole på det, så vi har jobbet mye med å få et felles språk. Hva betyr tidlig innsats? Hva gjør vi i Asker når det gjelder tidlig innsats? Felles definisjon, felles språk. Vi har laget en grunnpakke som forteller noe om hva alle, både barnehage, skole, alle hjelpetjenestene gjør i forhold til alle barn, i forhold til noen barn og i forhold til de få barna som trenger langt mer. Nå jeg ferdig med å si hvordan vi har organisert og gjort det. Nå skal jeg si litt om de erfaringene vi har så langt. Hva tenker vi suksessfaktorene i det arbeidet vi har gjort? Vi tenker at det helt essensielt at arbeidet politisk og administrativt forankret. Politikerne har et høyt fokus på oss, de etterspør. Vi stadig kommitté oppvekst, det saker i kommunestyret, veldig viktig. Vi har en egen koordinator som holder i det tverrfaglige samarbeidet, for alle vil jo samarbeide, men det ikke alle som på en måte gjør det likevel, ikke sant? Som holder dette her. Vi har brukeren med hele tiden, vi kjører opplæring for nyansatte, gi tverrfaglig samarbeid, for det handler ikke bare om strukturen, men hvordan få til gode møter, hvordan på en måte slippe garden, anerkjennes andre fagkompetanse, og se hva vi kan skape sammen. Så vi har en metodebok, vi loggfører og vi rapporterer, og vi har det også en dag som et BMS-mål i rådmannens målekart. Altså vi gjør jo det vi blir målt på, så det synes jo folk var litt tregt, men allikevel, det har vært utrolig viktig. Det vi måler
tverrfaglige møter der foreldrene har vært til stede. Altså når de begynner å bli ungdom, så får de tilbud selvfølgelig om å være i møte, og det velger ungdom litt som det selv passer de, men familien er alltid med. Og så er Universitetet i Tromsø i ferd med å evaluere de tverrfaglige møtene, for det lurer vi jo veldig på, ikke sant? Dette her er vi veldig fornøyd med selv, vi er veldig fornøyd med oss selv, men vi lurer jo på om brukerne er like fornøyd, om de har de samme opplevelsene. Så nå har vi vært inne i hvert eneste møte, intervjuet alle de ulike faggruppene, sammen og familien. Hvert enkelt møte er evaluert, og vi har spurt de samme spørsmålene. Om de opplever det samme, om de får den hjelpen de trenger og har behov for. Disse resultatene ikke ferdige enda, det venter vi på. Men vi kjører egen statistikk når det gjelder brukermedvirkning i TFS-møtene. Jeg skal bare vise dere statistikken for barnehagen, og det måtte jeg bare vil at dere skal se, er at når vi begynte med dette systemet i 2011, så var det kun i 30% av møtene at familien og foreldrene var til stede. Nå etter 4 år, så begynner vi å nærme oss 60%. Det er veldig moro. Vi ser vi er på rett vei. Så hva er våre erfaringer ellers etter 4 år? Vi mener jo at hjelpetjenestene er blitt mye mer synlige ute i barnehagen og skolene på de arenaene hvor barna og ungdommene oppholder seg. 32 av 36 ledere i barnehage og skoler har de tverrfaglige samarbeidsmøtene på 3 topplister over ting som de er nest mest fornøyd med i 2014, og som de rapporterer til direktøren at de er mest fornøyd med. Så vi mener at ved å ha et tidlig fokus på tidlig intervensjon, så får vi til tiltak på de arenaene hvor barn og unge er. Og vi stopper skjevutviklinger. Vi har fått til en økt kompetanseheving ute i barnehage og skole. Vi har nå langt flere bekymringsmeldinger til barnevernet fra helsestasjonen og barnehagene. Dette er veldig ønsket. Før var det majoriteten av bekymringsmeldingene i barnevernet kom fra ungdom, kom fra skolehelsetjenesten, kom fra familien. Nå har vi fått flere og flere meldinger på de yngste. Og dette er bra, vi kan komme tidligere inn og hjelpe. Vi har også et langt færre bekymringsmeldinger til barnevernstjenesten i familier der et høyt konfliktnivå mellom foreldre. Og dette er bra fordi vi kommer inn og får hjulpet familien før det blir en barnevernssak. Samtidig så opplever barnevernstjenesten at de nå har mer rene barnevernsmeldinger og kan jobbe mer konsentrert om det de skal jobbe med. Og ikke minst så har vi færre tilmeldinger til PP-tjenesten, og dette er kjempebra, dere. Færre tilmeldinger på individnivå, og vi jobber mye mer på systemnivå. For eksempel, når Arne på 15 år ikke har vært på skolen på et halvt år, så hjelper det jo ikke å sende en tilmelding til PP-tjenesten og gjøre en utredning. Han ligger like herlig i den sengen sin. Så da er det noe med å bruke kompetansen sin litt annerledes. Først må vi få dette barnet, denne ungdommen, på skolen, og så kanskje skal vi se om det er andre utfordringer i tillegg. Vi har hatt et samarbeid med Universitetet i Tromsø siden oppstart. Vi tenkte som så at det er et enormt stort engasjement rundt barn og unge. Det er kjempebra. Vi alle er en mor, eller en søster, eller en bror, eller en tante, eller en nabo til noen barn vi er glad i. Engasjementet er stort. Jeg var redd for at vi ikke skulle være villige til å prøve lenge nok med de nye strukturene, slik at vi hadde inngikk et samarbeid med Universitetet i Tromsø, hvor de var inne i vår organisasjon, intervjuet 177 medarbeidere før vi ble en barne- og familieenhet, for å undersøke hvordan de opplevde det tverrfaglige samarbeidet, hvordan de ville ha det. Så kom de en år etter og gjorde en undersøkelse. Det er T2, og så kom de en år etter der igjen og gjorde en ny undersøkelse og spurte alle ansatte om hva de mente om kvaliteten før og nå. Jeg tenker at dette viser at vi i hvert fall er på rett vei, og det gir oss en tro på at vi skal fortsette. Samtidig så har de vært inne og snakket med de ansatte om hvordan de opplever denne samorganiseringen. Hvordan er det psykosociale arbeidsmiljøet? Det er også veldig viktig. Og, ikke sant, alle snakker om en sånn omorganiseringstretthet ute i verden, men på en måte, jeg tror det er kommet for å bli. Vi må bare vite hvorfor vi gjør ting. Men det er på en måte
Undersøkelsen vår viser at det mindre jobbkonflikter nå enn det det var tidligere, og det jo veldig moro. Men vi har noen utfordringer, heldigvis, for dette vi jo ikke ferdig med i det hele tatt. Den på en måte største utfordringen som vi jobber med nå, det å få til et... Nå har vi organisert oss praktisk, men vi har ikke den elektroniske samhandlingen som skal til, og dette jobber vi mye med. I tillegg til det så jobber vi mye med å finne virkelig gode måleparametre som kan fortelle politikerne hvordan vet vi at den hjelpen vi gir barnet og det unge har effekt på lang sikt. Vi vet ikke hvordan det går med disse barna og ungdommene våre om 5-10 år. Til slutt, noen tanker om hvordan vi skal bli enda bedre. Det at vi i enda større grad skal jobbe tettere både med fastlegene og annenlinjetjenesten sammen i sakene i et likeverdig samarbeid. At vi både på kommunalt, fylkeskommunalt og statlig hold ser helse og opplæring i en mye større sammenheng. At samarbeidet mellom kunnskapssentrene i Norge når det gjelder opplæring og helse samarbeider, utvikler felles metodeverktøy, og at de anbefalingene som kommer ut i kommunen er mer entydige og klare. Det et mylder å velge mellom, og vi vet ikke våre armer også. Så her har vi mye å gå på, dere. Helt avslutningsvis, en større partnerskapstenkning om foreldrerollen. At vi i alle kommunens sektorer prioriterer det strategiske arbeidet når det gjelder tidlig innsats for barn og unge. For å utjevne de sosiale forskjellene. Og ikke minst at vi får en nasjonal ansvarsavklaring for barn og unge som havner i krysspunktet mellom barnevern, psykiatri og vedtakskontor. Her gjenstår det en stor jobb, jeg skal ikke si mer om det nå. Og det var det jeg hadde tenkt å si. Takk for meg.